Hei, jeg heter Jonas, og jeg er overleisjef. Hei, jeg heter Thea, og Jonas Høyre og Vesterålen. Nå skal vi gi dere litt informasjon. I disse koronatider så går ting litt tregere. Men vi har fortsatt klart å holde workshops og lignende ting over nettet, så ting går fortsatt fremover. Thea, det er din tur! Det har gått med luftetur, si. Ja. Prisene for leiren vil være 2900 for deltakeravgift, 1750 for stabsavgift. Er du med arbeidsleiruka i forkant, får du 25% per uke. Altså er du med begge ukene i forkant, så får du 50% avslag. Er du med en uke i etterkant, så får du også 50% avslag. Tilsammen får du gratis leir. Husstandsmoderasjonen er på 80% per tredje medlem. Røret betaler vanlig deltakerpris, men hvis de er med på arbeidsdag uka før eller etter, får de redusert pris. Alle i røret får spise stabsmessa gjennom uka. Vi vil komme med informasjon om dette. Vi vil tilrettelegge haiken for alle. De minste som kanskje aldri har vært på haik før, og de aller eldste og mest erfarne som har vært på haik mange ganger. Haiken vil også foregå kretsvis. Serveringssteder. Det du skulle si, det er at lærerkomiteen ønsker å invitere kretsene til å ha serveringssted på torget. Og vi foreslår to løsninger til det. Mm-hmm. Det ene er at kretsene står for det økonomiske selv, mm-hmm. Og drifter kroa. Og det andre er at leieren står for det økonomiske, men kretsen drifter kroa. Så på den ene siden har vi kretsene som tar økonomien og driftinga, men på den andre så har du leieren som tar økonomien og kretsen som tar driftinga. Ja. Nice. Vi digger tog! Derfor jobber vi med togtilbud.